Ja, hva er det du gjør for noe? Sitter du på badet og koser deg og tømmer ut alt som er av kremer og såper og alt mulig? Får du lov til det, tror du? Ja. La det være alene i 20 sekunder. Ja, så har du tømt hele kurven nesten. I lille tøysesjøer. Er det gøy? Ja. Det. Hva har du gjort for noe? Har du rota? Falafel som ingenting nå? Ja, det synes jeg er det beste. Ja, det er vel det beste. Skal vi se om du får tak i noe mer du kan dra ut da. Oi! En tom boks.